Humbo Heavygel avløpsåpner er tyngre enn vatten, med en gelkonsistens som gjør at den effektivt trenger gjennom vatten og løser opp propper av hår, matrester, såpe og fett. Sett Plumbo-flasken opp på et fast underlag. Trykk deretter ned sikkerhetskorken og vri samtidig for å åpne. Unngå svøl mens du arbeider. Har du delvis tett avløp, heller du en tredjedel av flasken i avløpet. La deretter dette arbeidet i 10-20 minutter, før du skyller ned med masse kokende eller veldig varmt vatten. Om nødvendig, gjenta prosessen.